Soin. Jeg har jo lansert Icon Beauty by Amalie Olsen i samarbeid med L-Basics. Og jeg vet jo at det en del mennesker ute på internettet som har testet merket mitt og laget video på det. Jeg har vært veldig skeptisk til å lage video om det, fordi at Icon Beauty babyen min, så jeg litt sånn, hva hvis de ikke liker det? Men samtidig så det veldig viktig for meg å ta til meg kritikk og jobbe med det videre. Så om det noe som folk misfornøyde med, så kan jeg eventuelt da kan jeg fikse på det og lage noe enda bedre neste gang. Det jeg hadde tenkt til å gjøre i dag, det å reagere på folk sine trying Icon Beauty by Amalie Olsen. Jeg har jo sett noen av de her videoene før, men det noen jeg har spart, sånn at jeg skal være klar for det her, holdt jeg på å si. Og så får vi bare begynne. Å herregud, jeg gruer meg faktisk, fordi at jeg vet liksom ikke helt. Jeg gruer meg. Vi kan først starte med Face by Malin. Hun var jo med i Glow Up, så jeg vet at hun erfaren sminkør, eller veldig flink med sminke og make-up-artist. Jeg har sett videoen hennes på TikTok, og for det første synes jeg det var veldig dårlig gjort. Ikke av henne, for henne lagde bare en ærlig mening på TikTok. Men det jeg synes var dårlig gjort var det at folk var så sjukt støgge med henne i kommentarfeltet. Og det sånn, selv om hun har en annen mening enn deg, så betyr ikke det at hun ute etter å ta noen, eller at hun genuint prøver å være slem. Hun sier bare meningen sin, og alle har rett til å si sin mening, så lenge de ikke krenker noen personlig. Noe som de ikke gjorde, for det her som det skal være. Vi kan da starte med videoen til Malin, den har jeg ikke sett. Herregud, jeg blir redd. Så jeg offisielt sertifisert make-up-artist, og det synes jeg utrolig gøy, for i dag så skal vi faktisk anmelde Amalie Olsen sitt make-up-merke, Icon Beauty. Før jeg begynner med å prate om det, så vil jeg bare si at jeg skal være ærlig i denne videoen, 100% ærlig, men også skal være rettferdig. Det jeg kjøpte for denne videoen, ja, jeg kjøpte med mine egne penger, det ikke sponset, det øyenskyggepaletten og facepaletten. Jeg orket ikke å kjøpe kostene, fordi personlig så syntes jeg det var litt dyrt for hva det var 4 eller 5 koster, og den beholderen for hva det var 4,99 eller 5,99. Nei, det var 4,99 tror jeg, og jeg syntes det var litt dyrt. 3,99 koster ikke 4,99. I can see that, men jeg personlig synes at når du får et børste etui pluss 5 høykvalitetsbørster som vegansk og cruelty free, så synes jeg det verdt det å bruke litt mer penger på bra produkter som bra for planeten. Jeg tror jeg starter med øyenskyggepalett. Første inntrykket mitt jo det at Amalie ser gorgeous ut, just living for herself, men jeg tror jeg må si det, fordi at sminke livet mitt. Det jeg driver med hele tiden. Alt innholdet jo på internett er så å si bare make-up. Når Amalie kom ut med en make-up-kolleksjon, eller hennes eget make-up-merke, så må jeg ærlig si at jeg var ganske overrasket. Jeg var jo fullt på en stund, og jeg vet at hun veldig god til å sminke seg, for jeg har sett videoer, og hun har veldig god forståelse på teknikker, og hvordan man skal bruke sminken, og ikke liksom kake det på overdrivet. Hun ganske flink på det, men jeg hadde forventet en klesproduksjon først. Det var liksom det jeg assosierer hun med klær. Det skjønner jeg veldig godt. Altså, det overrasket jo også meg litt også, må jeg innrømme, fordi at jeg blir jo spurt om å gjøre det her. Både klær og sminke noe jeg alltid har likt. Klær jo kanskje noe man kanskje hadde forventet litt mer at jeg hadde kommet ut med. Det forstår jeg veldig godt. På grunn av at jeg ekstremt opptatt av klær, fashion, stil. Den obsesjonen har kommet liksom de siste 4 årene, men sminke for meg har vel vært de siste 10 årene, og kanskje litt før det også. Jeg har alltid vært veldig opptatt av sminke og veldig glad i det. Men ja, jeg forstår det på grunn av at jeg ikke har lagt så mye fokus på sminka. Jeg følte det var en fin ting, fordi det kommer fra en som hverken utdannet make-up-artist, eller en som på en måte har de mest crazy lookene. Det kommer fra en hverdagslig jentes perspektiv på sminke, som har vært opptatt av det ganske lenge. Når jeg liksom så kolleksjonen, før vi åpnet, så det med pakninger. Og jeg har jo på en måte også en slags forventning om at nå som du har kommet ut med sminke, så vil jeg se mer make-up-innhold fra Amalie. Wow! Så når jeg ser på dem, så liksom førsteinntrykket. Jeg liker virkelig ikke når det sånne rare former på øyenskyggene. Jeg veldig rar på det der. Enten må de være rund, eller helst firkantige. Men en gang det en sånn annen form for øyenskyggene, så får jeg liksom en mer sånn barne-make-up-assosiasjon. Det har jeg også hørt at flere synes at på en måte utseende og formen på produktene og alt sånt der barnslig, og det kan jeg
forstå, men samtidig så føler jeg det ingen. Jeg har ikke sett noen ha dette designet på sminken sin. Jeg har aldri sett noen ha disse formene på sminken sin. Og det behøver ikke å være assosiert med barnesminke, selv om formen er annerledes. Du får akkurat like mye produkt som om den skulle vært rund. Jeg føler bare det er en unik ting. Ikke nødvendigvis en barnslig ting, fordi for meg så er det originalt og noe ikke alle andre har sett før. På en måte forsvinner ikke de her produktene i mengden heller, fordi de er så... That's really pretty. Det er på en måte liksom litt mindre grønn i når du swatcher den enn den ser til panna. Den er litt mer lime. That's really pretty. I like that. Let's go for fargen giraffe. Det er kjempefint. Wow. That's very pretty. Swatcher grønn. For med en gang fargen er matt, så er det mye vanskeligere å gjøre den pigmentert. Den swatcher ikke så bra. Litt skuffende. Oi, den var litt bedre. Jeg er litt skeptisk, men vi må nesten bare se på det. Ja, så lett start med å lage en make-up look, så får vi virkelig sett hvordan disse øyenskyggene funker. Og jeg har lyst til å bruke den grønne her, for det er den jeg føler liksom swatchet dårlig på armen min. Så det jeg ser med en gang er at jeg må på en måte bake veldig godt inn for å få all pigmentasjonen. Men nå når jeg ser at jeg skal blende ut, jeg vet ikke om dere ser det, men når jeg blender, så blender det ikke over i en myk overgang. Det er liksom enda en veldig hard kant der, så jeg føler jeg må jobbe veldig hardt for å liksom få det blendet ut. Og altså, jeg har ikke noe imot at noen sier det her i det hele tatt. Jeg synes bare det er bra å få ærlige tilbakemeldinger, og jeg vet at den grønne er veldig vanskelig å jobbe med. Vi har fått mye tilbakemeldinger på at spesielt den grønne er veldig vanskelig å blende ut, og det har vi absolutt tatt oss. Altså, poenget her er jo det at folk må jo bare si hva de mener, så vi kan lage de beste produktene noensinne. La oss gå inn i den gule fargen Lion, og bare blende ut kantene mer. Det er liksom litt patchy, og jeg blir veldig sånn usikker på mine egne evner her, jeg sier. Men la oss ta på en shimmerfarge på lokket. Da tar vi den grønne Cocoa. Oi! Girl, that's pretty though. Okay, shimmer det. Så bra. Men wow, det var så fint. Ser dere det her? Det er liksom skikkelig sånn pa-pow. Skikkelig shimmer. La oss ta oransje under øyet. That's very good. Det popper skikkelig. Den oransje der, wow. Neo. Det gule er ikke den mest pa-pow-gule enn jeg har brukt, men det var fint. Det var funka. La oss gå inn i Monkey. Ser dere det her? Det var superpigmentert med den brune. Her også så føler jeg at det er litt sånn patchy. It's not the best, it's not the worst, it's fine. Det er ikke dårlig, men det er ikke dritbra heller, hvis du skjønner. Det funka bra, men jeg føler liksom at jeg må jobbe litt ekstra for å få det å funke som jeg vil. La oss ta Giraffe, det er skimmerfargen, og bare putte den. Her. Altså, det skimmerfargene er helt amazing. De er så gode. Wow, liksom, se på det her. That's amazing. La oss ta Ladybug under. Bare for å teste den røde, fordi den så ikke rød ut på armen. Den så oransje ut. Så, let's try that. Det ser, den er litt for lys personlig for at jeg ville kalt den ordentlig rød. For den er ikke like rød i tannene som er på øyet. Det forstår jeg veldig godt, men poenget mitt var ikke det at den skulle være helt rød heller. Den skulle være sånn Flintstone. Det jeg tenkte med de fargene her, de tre fargene her, er det at det skulle være Flintstone fargake. I mine øyne er helt rød, da hadde jeg på en måte tatt den helt røden. Det var ikke det jeg ville. Den er rød, men den er ikke helt knæsjrød. Den er oransjerød på en måte. Fargen Teddy, for jeg synes den var litt, så litt mørkt ut på meg. Vi tar Teddy, og så tar vi den på en highlighter-post. Bare det som er spørsmålet, er den før glitter. Så jeg har mine favoritt-highlighterer, og de er på en måte veldig finkornet. Altså på kamera så ser det... Jeg tror den var for gul for meg, fordi at den kaster litt om gulhet. Jeg tror jeg er for blek for det her på dette. Den er ikke så finkornet som jeg skulle ønske den var, men it's pretty, it's there. Så, la oss gå på facepalettet, som ser sånn her ut. Jeg ble så sykt glad når hun sa at hun hadde at hun har en contour, for det er contour bronzer blush. Jeg blir ikke på røde blush bronzen, because it's too dark for me. I'm too pale, I can't do that. Det er også en ting jeg vil snakke om, fordi jeg har fått så veldig mye sånn, jeg har fått veldig mye kritikk og tilbakemeldinger på at facepaletten ikke passer mørk hud, og det gjør meg litt sånn, fordi den passer hverken veldig lys eller mørk hud. Det er en mellomting, og ja, selvfølgelig så skulle jeg lansert flere farger, og jeg har forklart det her nok ganger. Jeg blir litt sånn, det er veldig enkelt på en måte å skylle på at den ikke passer mørk hud da. Det er veldig enkelt på grunn av at det er veldig lett
og bare hoppe på at, å nei, hun har laget en for lyse folk, hvite folk. Hun er rasist, liksom. Det er sånn, den passer ikke Marlin, hun har for lys hud. Den passer ikke Stephanie på Splay, for Stephanie har for mørk hud. Den passer kanskje meg akkurat passe, fordi det er en mellomting mellom lys og mørk hud. Og det som jeg også glemmer, at hun sa, den er kald. Hun bare, hun sa, Control Shade skal være kald for henne. Og jeg bare, ja! En lille som sier det, endelig en. En lille som faktisk poengterer at Contour skal være kald for henne. For det skal være en skygge. Thank you, endelig. Og jeg ble så glad, for da var jeg sånn, ok, what feeling? Og det er bra. Fyr rundt ut. Jeg liker å tappe inn produktene mine. Not bad, not bad. I like this. Yay! Jeg liker denne fargen veldig godt. Dette er en sånn farge jeg har lyst til å ta ut av palettet og putte opp i. Et annet palett jeg har liksom fått ta den med meg, fordi jeg kommer nok ikke til å bruke den der. Det betyr mye. Det tok for mye! Wow, den var så pigmentert. Jeg trodde jeg var forsiktig nå, men den er kjempepigmentert. Du trenger ikke mye. My final conclusion. Skimmerene, helt amazing. Elsker skimmerskyggene. De matte, de var litt sånn tørre, altså det følte at det var litt vanskelig å få blenda ut kantene. Antageligvis kommer til å gå tilbake for å bruke den grønne. Og denne skimmeren her, for jeg synes de var seriøst Jeffree Star level insane. Skikkelig pigmentert. Jeg fikk tår i øyet. What? Jeffree Star level shimmer eyeshadows? Stop. Åh, tusen takk. Hva faen? Det fortjente en tår i. Facepalette, som det heter. Jeg liker størrelsen. Den er veldig sånn handy og dandy og veldig fin. Jeg skulle ønske at highlighteren var inn i det. Jeg elsker konturfargen. Det er så bra at den er kald, sånn som skal være blushfargen. Jeg liker at det skimmer inn skikkelig bra. Veldig pigmentert, så vær forsiktig. Nei, jeg synes at Marlin er en veldig, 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 veldig flink make-up-artist og make-up-beauty-guru. Jeg har sett veldig mye av det hun har gjort, og jeg synes hun er ekstremt flink. Tusen takk for tilbakemelding. Hvis du ser den her, tusen, tusen, tusen takk. Setter kjempepris på at du det hele tatt bare prøvde produktene mine. Nei, wow. Vi kan gå over til Cornelia Thorsen. Jeg har sett videoen. Som mange andre YouTuberer så har jeg mottatt Amalie Olsen sitt Icon Beauty. Jeg synes det er så gøy når en som virkelig fortjener det greier å produsere noe som er så kult. Og bare med å se på det sånn her, så ser det her i hvert fall dødskult ut. Men man trenger heller ikke være en beauty-guru for å like og nyte sminke. Jeg elsker sminke. Jeg elsker at den er knæsj-oransje. Jeg synes at det er veldig unikt. Og så liker jeg også godt hvordan øyenskyggene er formet. Og så liker jeg også navnet på øyenskyggene. Som sagt så er det jo veldig individuelt hva folk synes om forpakningen og formene på øyenskyggene. Jeg tror at det her er den eneste fargen hun har. Dette er jo de perfekte fargene til meg og min hudtone, men de passer naturligvis ikke til de som er så mye mørkere. Plumpmasken, som jeg også gleder meg veldig til. Kosten er nok en av mine favoritter i kolleksjonen. Bruker bronzeren, og da bruker jeg den store kosten. Denne bronzeren er definitivt veldig mye varmere, og den gir den fine sandkist. Looken. Jeg pleier egentlig ikke å bruke blush, men siden det er blush her, så har jeg veldig lyst til å teste ut den. Jeg liker fargen veldig godt. Yay! Den blushtonen her synes jeg passer perfekt til bronzer. Veldig fin, perfekt mengde med selve paletten. Så da tar jeg den oransje som heter Fox. Åh, yes! Åh, den fargen her er så fin! Oh my god, det ser seriøst ut som en neon-oransje farge. Amalie! Kan vi bare snakke om hvor jævlig pen Cornelia er? Altså, faen for en engel! Holy shit, jeg elsker den fargen her. Nå skal jeg ta den som heter Lion, som er en gul farge. Altså, den gul fargen er ikke like neon. Du kunne jo, for å ha prøvd, tatt Ladybug, denne kosten, og tatt den på en måte som en liner. Se så lett den tok på seg farge. Den røde også er så pen, Amalie! It's so pretty! Wow, øynene dine popper! Den er så fin! Jeg har lyst til å bruke det her hver dag. Se så fint det blir med det gule under, det oransje. Nå skal jeg prøve denne lipmasken. Jeg vil si at det er sant som henne sier, at denne stikker ikke for mye. Jeg synes den stikker litt, men herregud, det blir så fint etterpå. Det blir sånn perfekt plant. Herregud, Amalie, dette greide du helt sykt bra. Som final thought så har jeg bare lyst til å si, jeg håper at neste gang så kommer det flere
farger til flere forskjellige hudtoner. Min favoritt med hele kolleksjonen er definitivt Fox-fargen. Tusen takk, Cornelia. Du har vært en stor hjelp til denne videoen. Jeg har egentlig lyst til å reagere på Tim Christian sin sist. Jeg har sett den. Og jeg synes han kommer med veldig bra tips til meg videre i fremtiden. Og jeg ser veldig opp til Tim Christian når det kommer til sminke og sminkeferdigheter. Da tenker jeg egentlig bare se på den. Dette er ikke favorittrykken min. Som mange av dere vet, så har Amalie Olsen kommet ut med et sminkemerke. Icon Beauty. Amalie samarbeider med de samme personene som Camilla Peel og Sofie Lise samarbeider med. Fem koster, ja. Jeg må se på størrelsen, for det er viktig for min del. Myke og syntetiske. Myk. Alle er nok laget av det samme. Det som er så fint med alle disse her børsene er det at du kan bruke dem til akkurat det du vil. Skal vi se om noen av skyggene er pressede pigmenter? Det er de ikke. Alle sammen er øyenskygge. Man får et stort speil, Terry, som er en lys champagne, og Lynx, som er denne kalde mediumfargen. Skal vi se? For min del, oh my gosh, for kald for meg. Og jeg er ikke så tan. Disse vil definitivt se grå ut på mørkhudene. Hvis du lurer, så føles det midt på treet. Ikke super eksklusivt, men ikke billig heller, liksom. Plumping lip mask. Oh wow, er dette engangsbruk? Dette må vi teste. Det er ikke engangsbruk på første gang. Brukt opp den her. Begynt på ny igjen, og den andre hadde jeg siden lenge før sminkemerket slapp. Så den her varer, nei, den varer kjempelenge, og jeg har brukt den lenge før det lanserte. Og den først nå jeg liksom har åpnet ny. Dette palettet, her har jeg noen meninger, skjønner du. Hvis du først skal komme ut med et face palette, eller en face kolleksjon, så er du nødt til å lage slik at alle har en mulighet til å teste. Som sagt, jeg er helt enig med all kritikken jeg har fått for at det kun er en farge både på highlightere og nyansen på highlighten er jo klinik. Contour palette eller face palette. Jeg er helt enig så klart. Når man først lanserer noe, så er det jo et budsjett, og på en måte første gang så er det jo litt første gang. Det passer jo hverken veldig lyse eller mørke, så det har jeg på en måte dritet meg litt ut på, men samtidig ikke, for man må jo prøve seg fram. Denne kan brukes alle. Meget fløyelsesmyk. Det setter jeg pris på. Takk. Bronzer, hva? Kommer på en måte som en pårstrup, vil jeg si. Fordelen med disse er jo da at de fester seg godt, i motsetning til de som driver og beveger seg rundt, ikke sant? Jeg tar nummer 3-kosten, og så går jeg inn med Dear. Men det ser ut til å påføres jevnt og fint, som dere sikkert ser. Ikke noe flekker, og ikke noe ujevnheter. Monkey? Oh my god! Alle navnene er ulike dyr. Cute. Dette her gikk egentlig superenkelt. Trippet det 2 ganger, og det ga meg den fargen jeg ville ha. Dette her ser jo nydelig ut, det. Men dette her er faktisk en god formula. Og finishen er nydelig. Jeg får ta disse pads. Ja, det var øyepads. Jeg er trukket på sånn det her, jeg. Den mørke skyggen oppå skimmeret. Ikke det peneste jeg har sett. Altså, wow, for en sminke. Det som er så gøy å se når folk tester sminka mi, er det hvordan looker de lager. Fordi det er looks jeg ikke har prøvd før, ikke sant? Så inspirerer meg til å prøve nye looks. Jeg går i hvert fall inn med Lion. Jeg går inn hardt med denne, fordi den er ikke veldig intens og pigmentert. Dette er ikke favorittskyggen min. La oss satse på at Fox, som er denne oransje fargen, er litt... Denne her har jeg håpet for. Den matcher på dette. Å ja da. Spesielt til å være en vanlig øyetrykke. Ok. Disse her matcher ikke i intensitet og pigmentasjon. Jeg legger merke til at det tar ganske så mye mer arbeid å få denne siden perfekt i motsetning til denne neutrale siden. Er det å forvente, spesielt med fargende skygger? Ja. Så mye arbeid som det jeg har puttet inn nå? Kanskje på grensa. Jeg kjører contour først. Kontur på. Nå er det på tide med Snitch. Bronzer. Oh my gosh, dette gir meg ikke en solkysset look. Den er på neutral. Og jeg får ikke skimmeruttrykk i det hele tatt. Det gir inntrykk av blush. Det er ikke sånn, han ser frisk ut. Litt merkelig at jeg har valgt en sånn type blush. Når palettet praktisk alt er ment for lyset. Jeg går inn med Lynx. Når det kommer til highlight, så liker jeg en litt myk, kremtig konsistens. Den er det motsatte. Grå, grå, grå. Dette er på en måte det motsatte av en julgarsy highlight, men en mer Instagram-blinding highlight. Godt ord å beskrive denne highlighten er metallisk,
Det ser ikke ut som en naturlig glød fra innsiden. Dette her minner meg om Jeffree Star, hei dere. Jeg var forsiktig, og jeg til og med duset ut med en svamp. Det er jo veldig positivt at han synes de er pigmenterte, men det har jeg også nevnt. Jeg skulle lagd andre farger av de highlighterne her. Jeg trodde jeg tok et smart valg og tok rosa tonet hudfarge og en annen for gul undertone. Jeg skulle tatt det, gjort det litt annerledes, og sånt er det på om man lærer. Men jeg elsker de highlighterne, det gjør jeg. Øyenskyld på dette. 3,99. Det som litt smart av Icon Beauty er å putte 2 highlighters oppi. Det ikke noe tvil. Dette her en metallisk highlight som definitivt mange kommer til å like. Og hvis disse fargene og tonene passer for deg, så det flott. Toner noe jeg kommer til å komme tilbake til. Selve formen da. Disse 3, de blendet seg nydelig. Var enkle å bruke. Jeg vil si at dette her den perfekte, nøytrale brunfargen for meg. Denne grønne fargen, cute. Ikke noe jeg vanligvis hadde gjort, men cute. Formen på de nøytrale og skimmerfargene, alle sammen egentlig, gode. Og så har vi denne gule fargen. Jeg aner ikke hva som skjedde med den altså. Men no. Den var ubrukelig i mine øyne. Men den oransje, cute. Det ikke det mest pigmenterte, men nok pigmentert til å få et resultat jeg synes greit. Jeg 100% fornøyd med dette øyet? Nei, på grunn av den gule. Men hvis gulen hadde vært på samme nivå som denne, og beige, dette hadde vært en ganske så fiery look. Da har jeg reagert på de videoene jeg hadde tenkt å reagere på, og jeg vil bare si tusen takk til alle som har laget eller lager reaction-videoer, eller da reviews av sminkemerket mitt. Det setter jeg veldig, veldig, veldig stor pris på, og jeg har sett de som ligger ute, og jeg er utrolig, utrolig liksom, jeg setter så pris på det. Kritikk jeg har tatt imot, jeg jobber med nye lanseringer, og jeg jobber også med kritikken som jeg har fått, så det tar vi med oss videre, og det er bare positivt at jeg får konstruktiv kritikk og ikke dritt. Så hvis dere har lyst til å kjøpe noen av produktene fra Icon Beauty, så har Icon Beauty 20-30% rabatt på alt fra Icon Beauty og Icon Beauty by Amalie. Har dere kjøpt noe? Har dere ikke kjøpt noe? Gjerne la meg vite, kommenter under om hva dere synes. Og så tenker jeg egentlig vi bare snakkes i min neste video. Ha det!